Ja, det største drømmen man kan ha, er jo å ligne på Gud. Både det er kallet til alle mennesker, og det er noe vi alle har en... Altså, vi kommer jo aldri til å klare det 100%, men det er en sånn... Derfor det kalles helliggjørelse, en sånn prosess da, hvor vi blir mer og mer annerledes, altså lik Gud. Og reisen er jo det vi egentlig og reisen er der, og da er det ikke så farlig gleden. hvor... Eller på en måte, da vil du også tenke at da, for å klare å bli formet, da, så må man jo bli litt sånn... Oppleve litt harde ting, for det er gjerne ofte når det er hardt og vanskelig og vondt, du finner ut hva som bor inni deg. Hvis alt går på grønt lys i livet, så oppdager du ikke veldig liksom de negative. For meg hadde jeg ME i mange år, og da var det sjokkerende for meg når du liksom blir liggende i 4-5 år, som jeg hadde ganske sånn annerledes type liv. Ikke sånn, jeg lå ikke på en sort rom liksom, i 5 år, men på de verste dager så måtte jeg flytte hjem og bo hjemme hos mine foreldre, og kunne kanskje gå 40-50 meter da, så jeg var litt bevegelig, men hadde det ganske kjipt. Så da var jeg veldig mye alene, for jeg orket ikke sosialt, og så studerte jeg i tillegg da, hodet fungerte som passe. Men da fikk jeg jo veldig, veldig mye tid til å tenke, og det var sjokkerende når du liksom vannet har roet seg, hvis du har et glass her, hvis det er masse sånn shit, og så lenge du bare surrer det rundt, så ser du ikke liksom så klart da, men når du bare får tid, og det er stillhet over tid, over uker, over måneder, så begynner ting å senke seg, og så kommer det opp sånn de dypeste tankene, motivene, så skjønte jeg at veldig mye av det jeg trodde jeg gjorde for Gud, det gjorde jeg for meg. Det var sjokkerende å se hvor ekstremt egoistisk og selvsentrert jeg egentlig var, og hvor fordekt veldig mye av det jeg gjorde hadde egentlig om å vise meg fram. Og så tror jeg slapp unna at jeg gikk ikke rundt og bare, forferdelig person, liksom, jeg var mer sånn glad for å kunne ta et oppgjør med det, litt forskrekket. Nei, det var mer kanskje å bare innse det da, og be om tilgivelse, og bare innse at vet du, jeg er mye større drittsekk enn det jeg trodde jeg var, at jeg er mye mer selvsentrert enn det jeg trodde jeg var. For ingen ser jo det, det er jo liksom inni ditt hjerte så men da fikk jeg jo sjokk, og så tenkte jeg at, oi, tenk hvis ikke jeg hadde vært syk da nå, jeg ville kanskje aldri oppdaget det. Så for meg så ble det sånn en gave, at liksom jeg fikk se inn i litt dypere svarte delen av meg, og så er jeg jo litt sånn redd for det når jeg ble frisk, og jeg pøs på liksom, hvor er jeg nå? For jeg har ikke så mye ro, jeg har ikke så mye stillhet i livet, at jeg liksom føler at jeg kan få synke ned. Og så går jeg ikke rundt og er redd da, men de ga meg en sånn der aha-opplevelse, og tenker jeg, alle burde vi bør ha noen sånne stunder i livet, som er kjipt, stille, vanskelig. Fordi da finner man egentlig ut da, roten, litt de dypeste tingene, og jeg tror det er det som bekymrer meg mest, at vi har telefonen hele tiden tilgjengelig, e-mail, ting, Netflix, vi trenger aldri vente på noen, fast food. Vi får jo ikke muligheten til å lodde dypt da. Vi bare fyller med en gang, og med en gang det er ubehagelig, så fikser vi en ting, så stikker vi til Syden, så drar vi der, så finner vi på noe morsomt for å få bort ubehaget da. Men å bare sitte i ubehag og tenke, hvorfor føler jeg meg dritt nå? Liksom, hva er det egentlig som skjer inni hjertet mitt? Hvorfor ble jeg provosert av det her? Hvorfor har jeg en dårlig uke? Hva er det som går da? Og så prøve å lodde dypere. Og jeg tror at hvis vi ikke gjør det da, jevnlig, så vil også veksten og modenheten ikke helt matche det vi ønsker kanskje. For det er så mye visdom i den roen, å ha liksom tid til, som vi har hørt.